Som en dataingeniør så driver vi mye med programmering. Men vi lærer også om planlegging og prosessen som skal til for å lage et godt prosjekt, som er minst like viktig som programmeringsdelen. Etter et halvt år så kan man velge mellom to retninger. Det er softwareutvikling og nettverk og sikkerhet. Og det er positivt, fordi da kan man velge å spesifisere seg innenfor det man har lyst til å jobbe med og studere. Jeg valgte å studere her på Universitetet i Grimstad etter et besøk der jeg så hvor høyteknologisk campus er. Og jeg fikk inntrykk av at de virkelig investerer i studentene. Campus ligger i en teknologipark sammen med mange andre bedrifter. Dette gjør at vi kan ha et tett samarbeid med næringslivet. På data så jobber vi i det som kalles et testdrevet miljø, sånn som man gjør i arbeidslivet. Det gjør at vi får automatisk tilbakemeldinger i løpet av en oppgave. På nettverk, sikkerhet og drift så lærer man hvordan man setter opp en maskin, eller en app eller en applikasjon, og hvordan man drifter den, og hvordan man drifter og setter opp på en sikker måte. Som dataingeniør så har du mange jobbmuligheter etter studiet. Jeg har lyst til å jobbe som applikasjonsutvikler. Men du kan også jobbe med databaser, sikkerhet, overvåkning, vedlikehold av systemer. Du kan være den som planlegger koden, den som utvikler. Eller hvis du har lyst til å bygge videre, så kan du ta en master. Jeg er veldig fornøyd med å studere i Grimstad, fordi det er en flott studentby der folk kommer fra hele landet. Og det er veldig lett å bli kjent med nye folk. Vi har så mange fritidsaktiviteter som du kan være med på som student, og alltid varmt i vannet.